god kvöld. Så vi atter her til en bibeltøyma, og senast tåsa I om tøyina at han har syndafallet, og vi var kommet til, og vi tåsa synder om Noah flau, da kjente hendingene i Fyrsta Mosebok forteller hun fra satta kapitlet og ut etter. Det er rævlig hending vi Noah flau og domen som kommer I hjørnet ta. Og I kveld, hos jeg var takket under det 9. kapittel nå, om Elaboan. Herren setter Elaboan ta som et tekjen, sier han, til oss mennesker, at han aldri skulle forkomme høymen om etter vi er vannflau. Og regnet har vært som en avkjent, det er alltid vi kunne slå fast. Det har omgående regnet, og I tar omlag 1600 og trus årene fra skapene og inntil nå. Vi har nettopp lyset til verset som stender I ørende kapitlet, satt av vers, her han sier at en damper står oppe I hjørnet, og vattnet I hjørnet, og så løyes fauren at blir avvokst. Og nei finner ljus, og så skapte Herren enda dampen. Og på den måten han fikk gjøre en mulighet for å bære frukt, og hun får å bære frukt. Vi har alle tog som søgjene har vært frukt, vi søgjene ta. Vi har alle voksne som har gjør en gjør. Det skal regne til, for jeg gjør Elabo. Og det kommer ingen Elabo her som ikke regner. Elaboen også så så han ikke alltid. For det at det regner, så ikke Elabo. Og jeg lyser til at jeg skal 1 millimeter dråper I støtt og ljus til å skape Elaboen. Jeg minnes en av når Jakob Olsen, for han var mamma i morgen, og han går bil. Da jeg var smådronker, da var ikke noen biler. Han fortalte en av han korte, da så han, trutjar Elaboer sen. Han sa, 2 luttlar Elaboer, og fra hvor jeg likt I bilen kjønnen, og så den store. Ja, det var et stender om, eller nekket som stender om Elaboen, og nekket holøyngar om Elaboen. Så gjerne har det regnet I hjørnet, og gjør en færsut vatten, og det som man skal leve av regne. Det kjenner vi så hvordan vel til forrige. Det var noe regne. Et annet som så henter, det det at vi, det var også grøtt fra I 11. kapitlet, det om det Herren blandet I tungemål. Det nok så snedt å huske om I tungemål. At det så nekvar forskjellige tjauer og så nekvar forskjellige tungemål I hjørnet. Tungemål det som vi lærer, mauermål kallar vi det også. Det som vi hører mamma okkar, det første som vi hører, hun tåser, og hun hever jo det første togene av battnet tatt I næser vid brøstet. Og battnet begynner langt å ta at høyre, det nok ikke for vi, men det utroligt å lukke vel, som battnet ung, ta I det, begynner å fenka. Og på den måten lærer vi. Det nok så interessant å søke småbøten, hvordan de tar opp etter alle togene. Det som de eldre sier. Og på den måten er god gjørst, så de lærer å tåse. Men så det her vi at, så kommer det et annet land, så tåser det på en helt annen måte. Men det hendte så her, det var det god, han blandet I tungemålen sin. Det tåser av 8 mål, og det var ikke til å bli stolt og stør, og det mennesker, og det synden for svissar, og da får jeg gjøre et tårn som skulle røkke opp limmas. Og god, han domte ikke til og han var ytterligere med til at mennesker var så stor aktot, og han stekket I dem ut. Og I tog. Og blandet, han gjør det på den måten, han blandet I tungemålene, og det forstod knappt ikke for en annan, og så spjatt oss det rundt om å gjøre det. Så begynte jeg hatt vid tungemålene. Og så det enda det. Men det er også om det, det
Alluga näka som ger sig det att vi förstår bättre och bättre för en annan. Och jag råkar vi tog att nu är som kommer till attarlin som nu växer upp. Ta för alla höjmen att skilja på en annan. Och ta vi det enskom. Så vi tar för sån ek kommunikation fram vid telton och ta gång för enskom. Och det är unga lära ängst. Och det är långt och det är långt och är långt så att det är flera tungomål så är det långt och är så att människa är kanske blivit negg mer hugmod och stolt in där världen ta. Ta ut också om allt det som det gör ut i rymden. Alla de miljarder tar tvåta borstor ut i rymden till att kanna rymden och tar brev för inte hemmen. Människa brev för inte hemmen. Nek dodja först och ena så är hungrig medan hese pengarna över öster ut till slukt och man tar hoa god nejvan. Och det är så säkert att god han härtar syndena av människan och stoltlögan och önskapen av människan och han för att döma hemmen. Och det har han sagt. Och det är det som Bibeln, jag har sagt att förr, att Bibeln är om dom och frälso. Hon är den ena som bäg som ger oss vävn. Hon tåser om tingene som det är och hon lägger inte fingrarna i mittlen. Så hon talar sannlöka. Hon talar akkurat om hvordan det får være. Og akkurat nå er nettopp, da lestrene som leser opp i kyrkjen og fargen, er heter her om dom og øyledginger. Og tog jeg mennesker å vakne opp i friheten her, at domen er uungångelig. Domen er uungångelig for det, om du ikke blir omvendt. Om du ikke får Kristus inn i hjertet og blir omvendt, vi trykker Herren Jesus Kristus og fortaler andan, så blir du dømt. Det sier skriften tydelig og klart. Han som tror og blir døpt skal være frelster, men han som ikke tror, han skal være fordømt. Tog er det områdende for øynekvann som lustar og åttkvar menneske at det spyr seg selv, jeg er endeføtter. Er i endeføtter. Og endeføttingen fast bærer vi møttøk av Kristus. Til at lære skriftene lærer til at tøyelige. Det er ikke til at det kan feile av at det øyne som måte til å bli endeføtter. Og hva er å bli endeføtter? Jo, til å få nytt lov i Kristus så som han passer inn i himmelen. Så vi kommer ikke inn i himmelen vi har sånn her holdt noen og tog som vi er og fra skapene i 18 år og syndafall. Så det er en anmenning til åkken ødel at det er mot Kristus. Det dømeren kommer. Herren har sagt at han skal ikke døme høymen etter vattnet, men han har som har sagt det tydelig og klart at han får døme han vi elde. Og så må vi komme til Herren Jesus Kristus og få nøye og frelse. Og til det som Herren bjør alle veien i skriftene. Og alle skriftene pojka av Kristus. Det sier Jesus selv, vi tar som han fylltes vi fra Jerusalem til Emmaus. Han sier Vittor, han leier ut for dem, åpna i skriftene. Han lært opp skriftene her, halvdita sentor, for dem, fra Moses og profeten, og visste at her var om han, Jesus Kristus, der taler av. Og tar satt og sånn at hjertet brente ut av ham. Ta i der hårdt skriften her. Og om vi til hjelper leser ombudsmenn og ikke kunne lukke noe med Jesus, så er det så med skriften her, og ta i vi leser det her, og mennesker leser det selv, vil ha lyst etter dem, så kunne de tale til dere. Det er om vi er villige lyst etter dem, det er innblåst der, holde anden ut av dem. Paulus sier at skriften er innblåst av gode og nyttelig til lærdom, til rettløying, så mennesker kan være fullkomne og forsvire å gjøre alt godt versk, nekka så. Og i 17. persen om her i 11. kapitlet, det finnes som jeg spør, så gjør vi så en 8-tall.
Og hon viser okken så attartalvena fram til Abraham. Vi leser her i den sønnes versen i 11. kapitlet. Og jeg halde vi skal teka noen vers her, lesa fra vers 25. Han kommet her til en som heter Nakor. Etter at Nakor hei finnet Tara, levde han 119 år, og han fikk syner og døtter. Da Tara var 70 år, fikk han Abraham, Nakor og Haran. Etter Atabok Tara. Tara fikk Abraham, Nakor og Haran. Haran fikk en son, Lot. Haran døg i føylandet sønnen i Ur i Galdea, undan fægersønnen Tara. Abraham og Nakor tog seg koner. Kona Abraham er at Sarai, kona Nakor er at Milka, og var døtter Haran, fæger Milko og Gisko. Men Sarai var ofruktbar, hun åtte ikke bad. Og så gjenstender dette, Tara tog nå Abraham, sonsun, Lot, sonar sonsun, son Haran, og Sarai, sonar konesøyna, kono Abraham, sonsun. Og førvitt har man ur i Kaldea til å fære til Kanans land. Men ta det kom til Karan bosettes de her. Tøyene Tara levde over 205 år, og så døg Tara i Karan. Det færa altså ur i Kaldea, og det samme som Babel, og til lige øynestene i Irak, som vi kallar i det, ur. Og det færa norr etter, og det kommer så lengt norr her, til et sted som kallas Mesopotamia, og til hendan her bojen som er Karan, og så dør Tara, det kom ikke langt, det står opp her. Bibelen er øyla korsfatta, og hun forteller ikke detaljer, hun får øyla kjøtt i tingene. Vi vet ikke om han er blitt sjukur og nødt til å stekke av, eller hvor det stekker av. Men det stekker av her, og han døg så, han kom omgatt langt. Og så den neste kapitlet begynner vi at Herren sier vi Abraham, fær ur landet tøynen, fra skiltfolketøynen, og fra huset færgestøyns til landet, og jeg skal vise det. Nå kallar Herren og Abraham, at færa vujare til Kanans land. Og han gjør honom så heter lyfte, og vi har lyset hettar fyrr, om at han får lyfte, om at han skulle være en sikning for alle tjaura i hjørne. Og her slutter vi langt og lyfte om Kristus, at Kristus skal komme. Det som Bibelen aldrig seg om, at Messias skal komme. Det som Israelsmenn også trykk var, og det er bare tamoner at jødene usen i holdt, tjauen som holdt, hever enda ikke akseptera Jesus av Nazaret som Messias. Men vi trykker av han, Jesus av Nazaret som Messias, og en dag for øysene alt Israel at trykker av det. Men hese lyftene fær så Abraham, om at han skal få Kanans land i åkn, og at folket som kommer av honom skal komme og bygge her skjøttene. Ikke ta. Og selv skulle han bygge som fremmandor i landen. Så gjerne sier Bibelen noe fra at det er Abraham som er ferdig og kommer til Kanan, og han har lott vissar. Og tar her var øyla negg fæ, at det er også åken øya negg, og det viser som at hiran er for å klamtrast, og Abraham som den godsøttande mævur, og gauwe mævur han var, han ville ikke hava strui, og han ville heldur at han skulle skilja sumtur, og som den gentle mævur han òsni jo vere, så sier han lott vel to. Vel to der kan vi vet først, så fer i en annan vet, og det er søms ikke at vi klamtrast. Og Lot som kunne, han valgte seg Jordanslattan, alt det gode landet, som han sa, som var lokkande, og han får holdt til Sodoma. Og Abraham her at med bosettes vi øygelundene til øyne som er Mamre og Hebron. Og Hebron er et mettelig kjent sted, og vi hører det i utverkningen ofte.
För jag blir inte här palestinaren under hånd, men det är ett gammalt steg och inte lite och en av de fader och dator. Då hade jag ett helt sövligt steg till Israel. Abraham köpte sig en Makpela Hedle 17 från Tøymen här och en man till här till gravsted och här blev han här göra igen Saro och här blev han göra av Sjolvor och här blev Isak och Rebecka göra och här blev Jakob och Lea göra. Så det är ett äckligt tojande steg i jöden. Men som inte annars så nöjas det att vi är avvittan nu. Finna tog och det är om ett ströj som sitter här nere om det. Men det har inte kommit in något kvalt. Men Lot, det går vi inte väl till Lot. Och Lot, han har kommit till Sodoma och det blev så krutsch av. Då ständer det 4 kongar för det här att ströja som hade finn. Och kongen i Sodoma och i Gomorra tar bara kongarna är på ojes ner 5. Men tar täpa och halta undan. Och hinner vinna och Lot blir tidsen. Så han bor i Sodoma och han blir tidsen och allt som han åt blev härstig och tar för att stäva inom. Så läser vi om att, i första kapitlet att Abraham höjer detta här och han fer att röjna bjärka Lot. Och gav över Lot. Och han samlade sina män samman, det var inte nägg. Han ständer att han samlade 318 röndar män, föttar i husjansar och helt efter dem lyckat till dem. Men vi såg att det söjnaste kapitlet är att här var några män som han har satt mal av i, några som bor här, som han kände, tar Ido Aner, Eskol och Mamre, att tar det för vi och helst har tar ösna haft några män, det kan inte utfra, att vi spelar vi tar trutcher. Men det är en liten herre att man tar inte på affären mot 4 kongon. Men det ständer om det här att i 14 kapitlet vers 14 ta i Abraham och frattiga skilmäver hans av tiden till fänka vapna i antennare skynar 318 röndar män föttar i huset hans och helt efter dem och lycka till Dan. Tar var långt farner norr, Dan vill ha norrast i Israel. Och då var långt farner norr här vid Lot. Och det ständer att när han kom här till Dan så bortade han människorna sjuntor och leip om natten och adar och vann Adam och ältet och lycka till håpa. Norr han för Damaskus, det är uppåt nägg långt norr, så han får en längre löj här och tar av raster att Ginje och Runne hos männen. Men god var vitt av dem. Det vi tog då det var sikra och 4 kongon, man var en ordentlig herre. Men tar undan och han förfyllde några år här och så tog han allt, han fick färtre Lot och han tog allt gosset tog åter ständigt. Allt det har han åtte, har han åtte vissar. Somlös kvinnorna och allt hitt folk. Han bjärgade i Lot. Så ständigt näka nämnvärdet här, näka omedeliga viktigt kan man säga. Det kommer öjne med honom. Det ständer att ta han kom efter att ha vunnit sigur av Kedorlaomer, så är det en av kongonen. Kedorlaomer och kongonen stod samman med honom. Ta för kongonen i Sodom ut med honom till Shavadal, till Kongadal. Och Melkisedek, kongonen i Salem, präster så god i en högsta kom vid breje och vinne. Och signade han vid häsen åren. Signade vi Abraham av god i en högsta som var i himmel och gör. Lova var väldigt god till en högste som gav där fudgendartoinar i häntor och Abraham lät han få tudgen av ödlon. Vi läser bara här om Melkisedek och så öjna ärständigt till i Hebreerbrevet. Här blir han nämnt av tog som är skriva Hebreerbrevet. Och Hebreerbrevet är ju skriva till jötar, till hebreerar. Tar som hött och som tror av god Israels. Och
han kommer av her alt det vi lovene, og for jeg gjør det helt stort, så forklarer han her Hebreerbrevet om at hvordan offringene og alt det som vi kommer å sutte, at det kommer langt ut med språkene, at det er god kjipa for at det er offringene i 3 Mosebok, og i tabernaklen og tog, ta kjipa for at det er offra for synder, for jeg får synder for drivner. Men Nya testamentet viser oss at dette var bare noe som Gud gjør det, for jeg bruker dagsår midlertidig, og han har lengst siden lagt en atlan om alt dette her til rettes, om at dette som akkurat har nevnt, Jesus Kristus, Messias, han den rette frelseren, og til han som frelser, og til han som den verenlige hovedspresteren. Og til det som så han viser av her at vi Hebreerbrevet og i 5. kapittel satta og i 20. og i 8. kapittel. Han tog seg om i stingen. At han sier til at den gamla skipanen, hon var jo vi levitten og at prestene var av Arons akt, som var levittor. Det var 8 levi som hei prestadøm om det lovene. Men han sier at øynekvar var ut at Herre okkara Jesus Kristus, han var ikke av levis akt, men han var av Juda akt. Og så tåser han om etter her, at han teker hit fyrre av, og seter i 17 i stegen. Den gamle sottmalen dødde ikke. Og han gjør en nødjan sottmal av i hus Juda og hus Israels. Det sier han i 8. kapitlet. Han sier i 8. verset, i Hebreerbrevet 8. Her leser vi det såleis. Det jo lastande år, han talar til torra, ta han sier, det kommet, sier Herren, ta jeg skal gjøre nødjan sottmåla i hus Israels og hus Juda. Ikke sottmåla, som han gjør det ved fedrar torra, han det tog i håndtorra, og løya der ut av Egyptalandet. Tog tar vær ikke verande i sottmåla munnen, og jeg leier ikke ut av, sier Herren. Og det her det som vi sutja, jeg bruker å snede et år, ta kiksa i forkomlige til Oslandsmannen. Og det var så avlutner, det var alle underverk, og hvordan god gjør det sånn større verk middeldag, så var det så avlutner, og strøsker, og så vantrykvande, at God sier det at det var ikke verande i sottmalen av moen, og jeg legger ikke ut og sier her. Når jeg hette i sottmalen, jeg skal gjøre vi hus og Israels, han slepte dem ikke allukal. Han gjør det jo nødjan sottmål. Og det var det som alle togene i li og hans atlan. Og det var at han sier så løs, når jeg hette i sottmålen, jeg skal gjøre vi hus Israels, etter det vers 20. Jeg skal letja lover munar og i sinnetorra, jeg skal skriva det her og i gjørstetorra, og jeg skal være godtorra, og de skulle være folkmort. De skulle ikke lære hver neste søn og hver brøversøn og sige «Kjenn Herren», så de skulle alt kjenne meg fra henne minste middeltorra til en største. Paulus i oversnitt i Romerbrevet, han sier alt Israel skal være frelst. Det noe som ligger nå fremover. Og det for å hente kjøtt. Nå tror jeg står her nere, og Israel ekvelige, man kan säga tar strujas ekviliga människansliga och tøymeliga och tar röjna att ja, jag vet inte vad man ska säga, tar röjna att förhandla, EU-makten så rävlig så ständer mot dem. Men det kommer inte gänga långt ännu. Men Herren fer att komma dem till hjälpar, ta ett ständer ytla till så dem. Ta fer inte bli sikrejer, tog han för att hålla så en sottmåla. Och en sottmåla som han har gjort,
alltså själv som han har funnit på, men som alla. Det ska komma till så. Men han säger här att han ska lägga anta så i bröstet och det är inte nöjt att lära på en annan. Det är ödla vad finns anta. Och det är han anten som kommit ösne i öjnekvann höjdning. Och höjdningarna är vid föringar och alla andra folk som inte gör det. Allt som har hört evangeliet och tidigt mot Kristus som frälsare har finns hela andan. Det är det som man fär vid ändreföringen av Kristus. Man fär hela andan. Og hele anden beviser oss om og lærer oss og vi hele anden har vi skilt at Herren har fyrtgivet oss alle akkurat synder og vi fri og tog det at vi tar å si at vi frelst. Til dere år sier det. Og hette det som kvart er øyne som mennesker i Israel og en dag for å være til fra tidlig mot Kristus. Bibeln är allt sammanhängande och till det som är röjning att säga med Taimon som säger att hon är människoår, det kan hon inte vara. Det är inte möjligt för att hvis det var människans år att det kunde fattlas så var samman. Ta det skriva efter så längre tog av ett möjligt en imisk person. Och han säger till Sakarias profeter säger det här. Han säger det ständer i 12 kapitlet till Sakarias profete och vers 20. Men i hus Davids och i de som i Jerusalem byggva skall I hälla ut najandan och bönarandan. De skulle vända ögonen mot honom som de har stund I jöknen. De skulle syrja han som ein syrger einasta sonsun. Och gråta sorgliga efter han som ein gräter efter frumbarna sonsun. De kommer att vända ögonen mot Jesus av Nazaret. Och de vill asanna han var allikaväl Messias. Och allt Israel vill vara frälst som Paulus säger i Romarbrevet. Och då har vi kommit till ändans stoj. Och Herren för att upprätta sånt rujja I görne. Först I 1000 år och så gärna att han har ett stort tojarskoj. Så vill han fortsätta vid sån rujja I alla räver I himlen. Det den vägen som den tryggvande öjer. Allt som tryggvar Kristus öjer hans vägna. Och hatt öjnas av vägen. Och hända bäutjen öjnas av vägen. Og jeg som håpløs og høyme, jeg som anta høyme, som vi ui, og som vi så hjelpeløs ui, og jeg kan sjalve. Vi så ikke ångan utved, hvis jeg kjetta vær, så ångan utved, det helt sikkert, jeg vet ikke om noen andre kan så ikke, nærkran utved, og porusjen nei, utan å komme til Kristus. Det ikke frelst I noen øre, Heller ikke nækka annan navn givet under himmelen som vi skulle være frelst vi. Jeg sier Apostelsøvan kapittel 4 alltid det men låt det færa. Jeg aldrig færa så vojar det til den 15. kapitelen. Vi tæts teatret etter kvöld. Her, det en øyelig avhåvert kapittel. God djevor fløyre ferien av Abraham heter Lyfte om landet. Og han gjør øysene sottmala vi Abraham om til dømes vi omskjæringene. Og han sier, I samband med det, sier han at det leser vi om I 16. kapittelet. Her lovar han aftur Abraham og gjever hon hins lyftene. Mun sattmala gjer I mittel meg og til, sier han I 16. kapittel I kjenda vers. Han sier, mun sattmala gjer I mittel meg og til, og avkontut etter til mannet mann.
Er vi han sottmåla at jeg skal være god tøyn og god afkomstøyns etter til. Så han sier han i 19. verset, så han sier god til Abraham, «Tu skal øysene halda sottmåla møyen, tu og afkomstøyt etter til, mann etter mann.» Hette sottmåla mittlen med og tikkun og afkomstøyt etter til som de skulle halda. Alt mannskjens av tikkun skal være omskåret. Her gjør god Abraham og et lyfte, og her vi han lukka som sier en sottmåla mittel med og te. Og her Abraham også hei sin part som han skulle halda. Men i 15. kapitlet, her leser vi nekka ekvelia, kan sige, og en standard. Det så løs at God kommer til Abraham, og han blir han ikke åttast. Men Abraham sier så vi Herren, ja, men bannleiser, og hesten Eliezer tjener kommer, han får arva med, og hva til du å gjøre med, eller? Og Gud sier, nei, det skal ikke være så, han skal ikke arva det. Og en som kommer ur lendun tøynum skal arva det. Og en som kommer ur tøynum egna løyve, sier han skal arva det. Så det god for ut og viser om kjøtten i himmelen, og han blir han røyna telja kjøtten der. Og så størst skal hans afkom være. Så sier Abraham, Herre, Herre, av hverjum kan jeg vite at jeg skal øye det her. Og så det vi leser etter her, ved 19. verset, ta sier han vi han, få meg 3 år gamla kvio, 3 år gamla gøyd, 3 år gamla vegg, torstil dovo og dovunga. Og han fikk så hese her tingene sammen, og han tar stendt at han skær djørene av helt, og leier deg i avgården øren. Fuglarna skær han ikke sjunter, men han har lagt annan øremennene og annan hinmennene. Og så stendt det at råfuglar skotos og nyer, og Abraham han rundt og stikket der vekk. Og så sovna han, kanskje bli mauer av oss ned, lent han sovna han. Og da fatt han fast svøvner av han, og et størst myrskur kom av Abraham, men så får Herren å tala til han. Og han sier i 13. verset, ta sier han ved Abraham, ta skal du vita at afkomtut skal byggva som fremmand i ønnen land og ikke torra, at de skulle være trealig som falskjønnen her, og være ytla viffærende av tøymon i 400 år. Og så framvegis. Han gjør hans liftene, og så sier han i 16. verset, ta en saulen var undergingen, eller ta stentor, ta en saulen var undergingen og mist var våre, såst, rokande åner og loande eltor som får fram i mittlen til sjuntoskåren og kroppene. Jeg hørte om han og en jøta som var Ramot Bennett. Han har vært i forrige noen tverrferende kurser. Han tog seg i Gøto i Philadelphia om henne kapitlen, og jeg skilte hans tale så løs, at ta i dag gjør det sottmaler tog inne, så gjør det der på hendene maten. Da skrev du kruja til sjunter, og så gjenker det i middelen parstene, bare parster. Og det var sottmalen. Og jeg kommer fram av et vers i Jeremias, som stiger hatt der og vel. Det stender i 34. kapitlet, så Jeremias. Det stender, Herren taler vi Israel her, og at det noen træler som tar at du hilte, og som tar så at du lover at du skulle slippe leisen. Tar du tidlig træler her at loven sier til at hebreere skulle ikke, tar egna folk, altså hebreerne skulle ikke ha træler som var hebreere. Og hvis du har hatt det, så skulle du leisgjøvast, og du skulle frigjøva det og kjente hvert år. Men det har du ikke gjørst. Men så hadde det allukka vent vi stender her. Men så sier han i 16. verset i kapittel 4 i Jeremias, sier Herren etter, men så skiftet det opp at du skinne, og vannhalga og navn mot, og tog atter kvartrælsøyn, og trakkvinne søyna, som det hadde frigiv. For atter tog det atter træl, så tog hun råa seg, selv, til nådd og de atter av træler, og trakkvinne tikkare.
og 18 vers. Og tar menn og i brot og sottmala moin, som ikkje hilt år sottmala, så vi tar gjørdo, for asjan moine, ta i tar skaur og kalven i helt, og så djinko med parstanar. Høvdingar Juda og Jerusalems, hirmennene, prestaner og alt folk i landen, tar i djinko mellom parstar kolsins, tar djevi og i hendur futjenta torra, og i hendur torra til ikke ett av og så framvegis. Så at det stiger hettar her, som Rama Benne sier, men til merskesverda vi hesen her, til at vi leser ikke om at Abraham djekker med parstanar. Han skærde sjunter og leider så det rettes, og så rønte han å stitja fuglarna borster inntil han sovnaie, og så søttene, ta i saulen var undergingen, og mist var våre, ta så en rokan, ta ikke herren mellom parstanar. Og hese mæren utleide på hendamaten, så jeg kan skilja. Dette en øynevei sattmal. Dette en sattmal som god utgjørst. Vi tar ongan døyløyen, og jødar ongan døyløyen. Og dette en så stor sannløyge, at god hever fra ævonen valgt Israel ut. Og han er fra ævonen valgt kvant han øyneste tryggvanda ut til at være det som vi der. Så øyne kvar som teker imot Kristus som sånne frelsere, og teker noe ødel, det blir man ikke være utvalgt til. Vi tar ikke vi utvalgene å gjøre. Det er en spørning som nekter til over, og vi tar høyst tog at som til kvalt, nå tog innfæren. Men vi tar ikke vi utvalgene å gjøre, må jo så gledes om henne. Men vi tar hva vi har oppnått ditt nær som stamta for øyne kvar mennesker. Så økt elsker jeg god høymen, at han gav sånn som din øynbarna, for at hvert han som tror han skal ikke fortapast, men hava av et liv. Og tar vi da tid med det her som, så kommer høyla anden inn, og vi kan aldri fortapast atter. Det er ångande sliv for fast. Så er det. Og en tryggvande fortapast ångande atter. Han er evig tryggur. Og Israel, til vil være frelst til søgnast, til Herren, han heldur han sottmala, det er noe som han har funnet på. Det avhenger ikke av okkom. Det øyneste som vi har, som høytningar som har tidlig med Kristus som akkurat frelsere, har å gjøre, til at de må takke seg med det. Det var mange kan ta seg så som at alle øyet er her, alle, og dette er frier som er, og vi blir alle være pura rævlig. Men hatt skofta tala så løs. Vi kunne ikke alle være rævlig. Det er velst om at du tidlig med det så. Det må takke seg med det. Det lærer skriften så tydelig. Vi kunne ikke være skøyre av det. Herren gjør sånne frelse til røyer for øynekån, og det er ikke så løs at han så bare frelst alle høymen, og så kunne vi gjøre akkurat som vi vilja, og mitt øtterstand til ikke, og vi får frelst alle lykkevel. Det er en bådskaper som er så lengt fra skriften, men det må takke seg med det, og han som ikke med det, det var sånn atter. Ikke til at vi blir sintet fra, vi vil fattla og sende, men vi er ikke det så om atter, som vi var. Det er 100% sikkert. Så måtte Herren sikne det her til dere gjørst, og at det må være virkelig til sikning og til frelse. Herre, vi takker deg for at vi kunne ha en bådskap ut fra Bibelen etter kveld, og ber om at du skal sikne deg til ønskene som lustar. Og Jesus er dyrebra navnet. Amen. Jeg vet at jeg er ferdig en øyelig kjøttjøkene til her, men det er øyde bare gloppa ditt nær. Det er håpløst affære og detaljen til så kommer jeg en gang vi. Og det kan jeg ikke. Men jeg må klare av vakt ahoen til det som er innskjøvisen her, føler meg kattelen til å gjøre det her, av ahoen for skriften nå, det er alt for løyde jeg tog for åkken som er tryggvande. Vi må bare slå for brøstet, og høymene legger ikke ut der. Og det er ganske så størst nyra bakka i okra landet øyne vi viringene for skriften, som tross alt er veri til okra forsfred, men veldig viring for bøkene. Og vi er kanskje ikke alltid hilden så vel, men viringen var her, men hun er vi affæra.
Men hej, detta här kunna vakt omkring upp till. Jag kan det här sin närre. Det här är nekva affären och som jag sagt för att Bibeln är en öjla större pastor av Bibeln är öjla avhåvärd att läsa och inte tungra att läsa. Det är fullt av söv. Men samtidigt är hon en lärebok som är till signing för en kvann som tycker ordet till sig. Amen. Han öjen och Guds hjärta som Jesus köpte mer. Ta dig hans myrskor svarsta och krossen hon han bär. Grunden som bygge nu allt mot alliga. Vi krossen fjalltor nytje stormor brusamman. Ui känslon och taron gläddes mänga stund. Ui ödna vröjon baron vär täta och outrygg grund. Kvulde ta kände moj salverlög och gläd. Ta struje attor vände för allt mot models ta salmun bakt vär bliven. Lät god med sucha fa. Ät bättre grund vär given till mun att bygga av. Tannajen och Guds hjärta som Jesus köpte mer. Ta dig hans myrskor svarsa och krossen han bär. Vurst ma mänkan lära ett samma en och mer. Frie och bära jag ser att det fra tyn och